Man kan ikke plassere en morder inn i en definert psykologisk årsakssammenheng, men narsissistiske trekk er ofte til stede. Det vil si et mønster av grandiositet, stort behov for beundring og mangel på empati. Psykologi handler om å forstå motivasjonen bak menneskers tanker og handlinger, men desto mer sosialt avvikende symptomene fremstår, desto mer utfordrende er det å forstå dem. Jack the Ripper, Ted Bundy, Gary Ridgway, Dennis Rader og David Berkowitz er alle sammen menn som har drept mange mennesker. Deres grufulle gjerninger gir oss grunn til å anta at de mangler en del essensielle, humane kvaliteter. Det kan virke nesten umulig å etablere en innfølgende forståelse for disse menneskenes morderiske handlinger. Psykologien har imidlertid en del forklaringsmodeller som kan bidra til å forstå psykologiske ekstremtilfeller og drap. Orker du å dykke ned i denne mørke materien, kan du sjekke ut episode 113 og 142 på min podcast Sinnsyn. Er du over middels interessert i psykologi, kan du også sjekke ut patreon.com/sinnsyn.